Hei, kjære venn. Hvordan har du det? Det er en stund siden sist, ikke sant? I dag vil jeg bare ta en prat med deg, høre hvordan det går, og dele litt om hva som har skjedd med meg også. Først av alt, hvordan har du hatt det? Jeg håper livet har vært bra mot deg, at du har funnet øyeblikk av glede midt i hverdagens mas og kjas. Det er så lett å bli fanget opp i den daglige rutinen. Er det ikke? Men det er viktig å ta en pause noen ganger, og tenke seg om, og ta vare på seg selv. Hos meg har det vært litt av en reise. Jeg har prøvd ut nye hobbyer, lest mer, og forsøkt å tilbringe mer tid i naturen. Det er forfriskende, og hjelper meg å få klarne tankene. Har du begynt med noen nye hobbyer i det siste? Og hva med oss? Forbindelsen vår, selv om vi er langt fra hverandre, er noe jeg virkelig setter pris på. Enten vi deler historier, minner, eller bare enkle hilsener, så holder det bondet vårt sterkt. Så la oss ikke vente for lenge til neste hei. Husk, kjære deg, at livet handler om de små øyeblikkene av kontakt, de små gjestene som viser at vi bryr oss. Så ta kontakt med noen i dag, kanskje noen du ikke har snakket med på en stund. Det kan gjøre dagen deres, og din også. Ta vare, så snakkes vi snart.